har på mange måter sluttet og fundert over hvor musikken kommer fra. For det er et vanskelig spørsmål, og vanskelig å besvare det. Det blir, jeg liker å tenke litt som å puste inn inntrykk og puste ut musikk. Yesterday he had a world premiere at the Cannabis Center. You were? Yeah. Oh, really? Yeah. Oh, so you're famous? Oh. A lot of money? Ashkenazi, han en pianist og dirigent, og han har vært en stor inspirasjon for å jobbe videre med musikk. Jeg har hatt det som en løs tanke, eller som en idé i mange år, og kanskje kunne på en eller annen måte samarbeide med han.